Den fjerde testen handler om masse. Er det vi måler når vi måler masse? Da måler vi hvor mye stoff det er I en gjenstand. Vi finner ut hvor mange partikler vi har og hvor tung partiklene er. Det det vi måler når vi måler masse. Hva veier mest, 1 kilo vann eller 1 kilo bly? Begge to oppgis med kilo, så da veier de like mye. Det finnes ting som ikke har masse, det riktig. Lysbølger har ikke masse, det jo en ting. Samme lydbølger, du kan ikke veie dem. Så det finnes ting som ikke har masse. Kombiner riktig her. Et tonn jo 1000 kilo, I et kilo det 1000 gram, så et tonn 1 million gram. Et kilogram 1000 gram, et hektogram 100 gram, og et milligram tusendedels gram. Hvilket stoff slik at 1 liter har masse 1 kilogram? Det vann. Det som utgangspunktet for massetetthet. At 1 liter vann med 25 grader veier nøyaktig 1 kilo. Hva kalles denne typen vekt? Det skålvekt vi fikk ikke brukt det I år på grunn av at vi mangler lodd til vekten vi har. Hvis vi løser opp 100 gram sukker I 100 milliliter vann, så vil blandingen veie. Ja, 200 milliliter vann, det veier jo 200 gram. Pluss 100 gram sukker, det vil da veie nøyaktig 300 gram. Inntil vannet etter en stund begynner å fordampe. Hva kalles den typen vekt som du ser på bildet? Det en elektronisk vekt. Ser den går på batteri. Når en bil eller buss bremser ganske brått, blir man slynget fremover. Når bilen akselererer, blir man presset bakover I setet. Hva kalles dette fenomenet? Det kalles for treghet. I hvilke to land det fortsatt vanlig å oppgi masse I pund? Det Storbritannia og USA. Man kan helt gå over til det metriske systemet. Hvor mange ulike mål for ett pund hadde man I Europa på 1800-tallet? Det var 230. Og da ble alt rett I den testen der.